My grandma and your grandma were sitting by the fire. My grandma told your grandma, I'm gonna set your flag on fire. Talking about henna, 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 henna. Aiko, aiko, and gay. Nu ska vi gå in till Moist. Take it. I am a little paper boy. I Norrek Norrek. Ok. Er det helt fritt? Nå har du hatt elg. Det er vant å se det. Elgspor. Elg. Det er ikke bra. Først vi ser en elg. Du kan være elgene der. Nå er det ikke det. Nå er det bare meg. Og ingen elger. Jeg kjenner meg. Det er fredag. Og jeg kjenner meg. I am shedding me. Jeg bor på en gård eller fjøsen vår. Her har vi sørå. Jeg tror vi skal gå og se på sørå. Oi, oi. Postkassestativ. Jeg blir helt avslagt. Her er... Vi skal gå inn og se på søvann. Jeg tror kanskje det er litt verdt der, men... Ok. Tramper du?
Nej, okej. Okay. Förresten, det stinker redan så nu går jag ut. Deutschleiten. Jag ska egentligen vara i garage. Vi har två ingångsdörrar. Det är så här dörrig. Det är inte gott, det funkar inte. Let's see. Okay.